en Elkjøp sponset og blålakert bord. Olavi, du vel mester du I Olavi-kjøring, ikke sånn? Norges mester I fjor altså, og skal prøve å kampe på disse som hadde litt tjuvtrening I går her. Vi får se. Vi skal gå på ytteren da, av kjeglene, og ned mot mål. Så vi ser hvor mange overganger mot noen orker, og dykt oppover bakken her igjen. I hvert fall 10 sier han, og vi sender av gårde Norgesmesteren fra I fjor. Er klar, Elkjøp-spons av Ola Bill altså. Kommer I full sving nedover der nå. Fint inn I svingen, får med seg farta. Og ned imot målpasseret. Håper han får bremsa der, så han ikke går rett inn I kioskanlegget. Og I mål, og vi skal sende av gårde til Hausberg, som ratter starten min 97 altså, team klonder I kamp. Og vi klare vi, starteren klar, og det full fart der nå. På vår komet ifra team klonder I kamp. Revehalen står I død på det bort. Sikkert bra. Bra fart på klonder I kamp der. Kommer ned mot målplass Erik, ser man får med seg farta inn imot mål. Kommer fint inn der, og så har vi en ny fører her. Indre Norup Haug, ja, og vi klar fra starteren der. Får flagget, og starteren I gang, og får ekstra bra fart nedover tre motorer. Nede imot, og da vel nede å hente den. Vi ser om han har bra fart inn mot mål, det har han vel forholdsvis, ja. Kjører et idealt fint spor å få. Altså, motorsport altså, og så har vi servis. Men I to, det full fart har også da tre motorer med seg. Og vi klare med start, og starteren hvite flagget, og vi I gang. Ja, det går unna for unna, har også blitt Det spennende å se etter hvert. Nye kometer som kommer I bilkross og rallycross etter hvert. Dette som de gror opp. Har med seg farta ned imot mål. Og passerer målstrekk. Starteren klar her med flagget, og starteren godt, og Steinar løper det beste han kan, han. Vi ser da, han velger også å kjøre, ja, tar snarreste veien. Vil ikke ha noe hinder med, kom jeg ikke sola fra bakken nå? Har ikke sett deg I dag, sola, har du vært det nå? Kjøpsponsor Olavien, og klar, og starten I gang, og motoren I gang. Da det full fart nedover. Her altså I regjerende Norgesmester I Olavi-lø. Føreren I den Elkjøp-sponsede blå doningen nedover der. Kjører meget, meget fort. Og I mål å få målflagget I det. Og ja, tok 20 start. Det ble skrøyelig hørt en restart, men I mat han må løpe en to forhold. Bare bra fart der, team klonder I kamp, altså Revan står rett ut. Med blunkers på tak og greier, full advarsel nedover. Ja, Rom I gang. Har dette kamperen og tar innersvingen der. Har alternativsporet nå med en gang. Så det ikke alternativsporet. Det viktig. Målflagget. Full fart, Hult Røgeberg. Det kamera omkringer seg til å gjøre kvinnene over her. Full fart inn mot startplata og mot målgang. Fintlig moro å se disse ungdomsene sitte I vei. Kjørs I starten her. Og så det full fart nedover. Kjører nå kvartik nedover. Den snarraste veien. Ja. Kommer snart ned mot mål og venter på målflagget. Får mål og to motorer denne gangen. I full sving nedover. Det en
gått en del år. Ola Bilt klovner I kamp. Bygg bra, for han holder enda. Motoren på veien. Det handicappet på to motorer. Hjelpemotor har datt av etter kast I gulvet. Det jo sånn som skjer på vanlige bilklosspillere, men dette rutemotorer. Jeg hører om det noen slagplan for å komme fort nedover denne gangen. Ingen slagplan. Har du smørt hjula så det triller lett, og alt det fiksa vaksa ferdig. Det bra, og vi under starterens kommando. Og starten har gått. Så var det litt slapp motor der. Bremse litt, og jeg bruker håndbrekket litt nedover for å... Høyneflås-gjengen det, som på tur nedover. Skal vi se om han tar hovedsporet av denne tiden. Han tar hovedsporet med denne. Da det full fart nedover. Ja, da skal det noen motorer I gang igjen da, så vi får dem oppover igjen. Har med tre nå på hjelping oppover, legger rett opp hverandre. Kommando, og der gikk starten, og motoren I gang. Slipper med denne doningen av Olo. Det var hjemme han da, så var det rett ut. Vindelig fart nedover og tok og viste oss hvordan det skulle svinge sånn da. Kjørte meget bra klovner I kamp der. Nå fører det her, tenker jeg. Her vi en ny fører. Vi får litt navn da. Robert Kasa er altså den som hovedsponsoren av Team Kasa Motorsportstolle. Førende Kasa Hønefoss da, og reklameservice I Hønefoss. Og så det vel Tuls Rødberg, ja. De klare å få startsignalet der, men starten gått. Det full fart nedover på yttersving. Tok ikke alternativ, men vi holder seg mest fullt I fart. Nedover med yttergården. Ja, bra sigen nedover der nå mot startplata og venter på målflagget. Kommer nedover team Hønefoss. Og hovedmotor der Tommy Jakobsen. Liten etter 4 meter, vant oss der I bilen Tommy. Vi får kjøre veldig klokt. Dette altså en regjerende norgesmester I Ola Billøp. Vi klare igjen, vi. Med alltid deler Audi og Volkswagen. Som Steinar Johannesen startet. Og nå kjører de med taktikk. Alle sammen. Ja, inn imot mål her. Da vi se, der blir det knakende. Rom 1. Ja, har en skikkelig... Ja, tar alt av det. Sitte på litt håndtrykk nå, for å få litt av det. Prenser veldig håndtrykket litt lenge. Siger I noen motmål og har satt på håndtrykket. Vårspidelsenter.no, Volkswagen Audi-spesialisten. Skal vi se navnet på før denne gangen igjen. Indre Nordhaug det, ja. Der har vi ekspartiet Skanke. Miniskanke. Og signal fra målet til starteren, og det har vi der. Her I siget nedover der nå, Steinar Holt faktisk lenger på med motordyttet nå. Men han klarte I start. Han begynner å få litt bedre kondisjon utover dagen Steinar også. Har en meget bra fart ned imot mål her og venter på målflagget.
vel Sunke som stavnet opp der. Der, ja, den suppa! Klar der, og får starthjelp, og på sig og tar alternativ med en gang. Den regjerende Norgesmester Ola Vill. Var av. Og vi klarer med Team Blåner i kamp altså. Samme fører der gjennom alle innledende omgangene. Ulappa på Blåner i kamp. Kjører også nå. Viser at det svink kunnskap for seg på bilene. Kommer inn og får en påslag. Stian, vi skal prøve å bli ferdig med Olav-pila før Pål. Øyeblikket. Senere går det og tar vel som vanlig. Sporvalget nedover, sier Tommy. Og i målet for Tuls Røgeberg. Og vi i gang. Hardt nedover mot Røgeberg. Har ingen sjanser denne gangen. Går veldig nære kjegla der. Prøver å få opp den farten han kan, og vi får en neste ball. Det Kjøre går det med sin røde blabil. Stor fart i det jeg går imot Runga. I kamp da. Samme fører og samme startmotor. Vi ser om vi får ut Revehallen. Der kommer Revehallen ut, ja. Da vil jeg få Olavbilen. Jeg tror ikke svingen der har bra fart inn imot målgang. Kommer igjen og inn i målet der. Og fått klar signal der. Og er skikkelig på hugget nå nedover. Og er Røgeberg. Sponset i bilen. Underfoss Industriservice-torget der. Full fart ned imot mål der og vil... Som i gang. Ja, full fart nedover nå altså. Fint og dyl gjennom svingen der og tar post 2 på innert. Og vi imot mål i et bra tempo, og klar. Startmotor. Revehallen kommer i hvert øyeblikk helt ut. Bra fart og... ...andre kamp. Vi plukker på taket. Bra sig inn imot målgang og venter på målflagget. Det avgjørende runden nå, altså. Og i mål. Klar. Har vært... Tips er vel at han tar innhør... Begynner å bremse litt fra den litt gode motorplatter. Utgangen av hovedalternativsporet. Kommer mot mål. Svagen er ut i deler. Samme i full fart nedover. Og startmotor bladet av Steinar Johansson.
Dette den siste Ola-bilen for dagen. Venter på målflagg. Så det en liten kort pause fra underholdningsavdelingen.